Det nekka som jeg har hugsa om systene, og som jeg har hugsa om fyrirrøysene. Det hvordan kristen folk bærer seg. Hvordan de velger at klea seg. Hvordan de hva de utstrålar. Og hverjon måta de fylgja, altså teka de på sitt idra til som heimeren bjauar, eller vinner til idra sånn av torra medfer og torra vesen, torra verumata, at det sast ut til ta ida gjerra. Og jeg vet at hvis man får ta seg om til hvordan kristen klea seg, så ristar de det av seg og sier at ja, men det her til hun ikke sier Bibelen om det. Ja, men fru, ja, men det her lever som lauartraldammer. Kristendammer ikke fruhøyd og sånn noe? Jo, du fru, du fralsur, men ikke til at liva etter kjøtenen. Viser ut høy at du virkelig et andalet menneske som lever kvønde for Guds avskjøn og søker at toknast hånden, så sast jeg at her hver øyn så hyggur, alle stedene, og til logist ikke heimen til bryte fra. Og de hellige menneskene, ordentlige godsøtende menneskene som jeg kjenner, de har ikke lukta av heimen. De har ikke lett seg ut til aller nødjasta nødja. Det ikke tåra fremsta mål, som mål, at en fittan parsta munne pengen var i gøyma til dyrasta møtehandel i landen eller i byen. Det her må jeg fære anna på en vana, jeg må fylgja jeg må sutja, du vet. Ja, det at du er uilaten vel, og pent uilaten og sånn ekka. Men det som jeg tås jo om til viser ut høy at nødjaste møte i det, hvis du hykker etter, ta gonge fyrir seg det og en sånn sodomitta bilding. Da jeg sier bilding, så det en revolusjon. Tann anden sprøyger framatur nå i enda tøyene, og hikk etter hvordan sodomittar, da jeg sier sodomittar, så vet du hva det mener vi. Hikk etter hvordan sodomittar kladder, mennene, og hva for har det heva. Det ikke naturligt. Alt spent i strikene. Øysning etter konefalset, hvordan de Det ikke samlige kladdar, og det ikke noe som har ikke naturligt, og klægen ikke, det ser ikke ut som det vilja være dannager og samliger. Jeg rør ikke. Ja, men det vilja de jo ikke. Det vilja være edjande, og ikke av en naturlig hatt, til at det for kvakla. Og når det som til at de som styrer møta trenden i heimen, jeg ser apokatene i New York og Paris og London og stedene. Det aller mest av tog falskene sodomittar. Og tar leggja trendene. Skal du være ordentlige smarstor i det som mevor, så ser du ut som en sodomitter. Og skal du være ordentlige smarstor, det så ikke så her politikerne, konefalka politikerne og andre som viser sitt fjes og kjønlarpen av til. Det reka opp her og klipp, og så er det har i handa veien, og dit. Og det fullstendig av naturligt, altså høtte ikke som konefalkene det, ser ut som det kunne være mannfolk. Og høtte jo av mannfolkene det, hvis du skal være smarstor, så er du hestehela. Du lengt her, du har det opp her, du er en hestehela flaksande her på.
og så stramma bukser, du ser det ut som du stæra ledger, halt nere i jøgn, så stramt om endan og alla stedene, det fullstendig og naturligt. Og hatt det som det vil, alt skal være slimfit, som det øyder. Jeg løyder meg etter en buks, hvis man mangler en buks, jeg finner ikke en buks, det alt slimfit, jeg vil ikke hava det her. Jeg vil ikke så ut som en bøsse. Jeg vil ikke så ut som en bøsse. Det nok det. Ja, så får man heldur og omkring handel som selger arbeidsklæger. Så vil man heldur akkurat, som det grovere leie, du veist. Ja, det her, nekka som man kan ha en gaua gammaldags røym og spenna og gira seg og genga som en mavur. Og så ordentlig det ut. Så ordentlig det ut. Nå, jeg vet det, altså, jeg merker jeg tingene her, jeg så ikke det avfalt ikke. Jeg så ikke det avfalt ikke. Og Bibelen hever nekka å si om disse tingene her. Trygt vi et eller øy. Bibelen kjør der. Hun hever nekka å si om disse tingene her. Og i 4 Timotheus 2, Fyrra Timotheus 2, vers 9 og 20. Alloikan hatt òsni at kvinnor prøyer seg sjálvar i samelion kladnei. Samelion kladnei. Hva merker det samelion kladnei? Nekka som sømelitt, nekka som samelitt, tignarlitt, ordelitt. Hva merker det? Ja, det merker det at det fjeller tunna løgnlige parstar, og ikke bare fjellet, men ikke klæene sitter så snart at det ikke framhever det. Men det som vi ter, da du stender i for øre mennesken, til ansikt ja der, til egen ja der, som du snakker vi andre mennesker, og du vet, det er ikke din kroppur. Når kroppen til det som du det er tutt ekferd, det er det som tutt andre bor i, men du er ikke holdsligur. Her er det. Du er ikke holdsligur. Altså, nå tar vi tryggvande om hvordan tryggvande folk øya og må være. Det heter Paulus som skriver at her til Timotheus, og Timotheus skulle lære kyrkjene her, Timotheus var en pastorer, Alloikan hatt òsne at kvinnor prøyer seg sjálvar i samelion kladnei. Samelion kladnei. Vi bluseme og hauseme. Ikke vi skreit av en hare. Broidered, stender King James. Det er ikke det samme som embroidered. Jeg har studeret til at det er broidered. Så er det til at man prøyer hare. Det kan være alt møvlet, gjerra, og bløvia gjerra til omkanten av nekva så. Ikke vi skreit av en hare, etla gudle, etla perlun, etla kostsomun skarste. Bæra så durst og ta funn, at ta gonger bæra ut på at det er være så funn. Såles når øya kristne kvinner ikke er vera. Og det er ikke undalt at den anmenningen her, hun er til kvinner. Det er tåra større problem. Der er det så holdsligar. Så sier han vers 20, men som sømmer kvinnon jottande godlig løyga, vi gaun verskun. Kvinner som jotta godlig løyga, kvinner som jotta Guds navn, kvinner som jotta Kristus er god, kvinner som er hansara, der skulle prøya seg vi gaun verskun. Det skal være tåra prøying. Kvoi? Ja, men det er det som god tykker etter. Og du skal leva tutt andalega, tutt kristenliv, først og fremst for gode. Han er nummer 8 der. Ja, er han ikke det?
Jeg spyr til etter, hver nummer 8 der? Hver livet du fyrir? Til anna kvart er sjálfun, etla gode. Varst du kvoi? Det kan ikke være, det er ikke for hinne. Til at livet du for hinne, så det til at være sattur av hinne. Ja, men så livet du for sjálvan. Men livet du av sånn for gode, og for god, så livet du først for han, og tøynast for du nasta. Og så i 3 leie for du sjálvan. Hatt det rett at man av sånn andalir. Ja. Så Paulus sier her, alloikan hot òsni at kvinnor prøyer seg sjálvar og i samelium kladnei, samelit. Hvordan var hun kladd? Når han var stek av samelia kladd, hun stod her oppi av paddelen her, framfor en mikrofon, og hennar kroppor var alt, det var, hun så ut som hun ville være et modell. Og hun sang om Jesus. Og her var så underlig klippt, og det var lite sånne snedja og naturliga farvo, og klippt 4 kant, og så ut som hun kunne være driven ur Potifarshuset, og stramma bukser, og ikke kom ned endan til henne, og så sa man dintelen, og det var det som egen fotlåa, og det var ikke gynt til mannen. Og konen damer det her. Hadde stek av andalit, og jeg sykje at det i høylun, ta i møte herfra, møte fra baptisten, så færer der opp. Og så ser det ut som et karneval. Året karneval kommer fra en holdslig søgning. Karni kommer fra det kommer fra karnal, og karnal, nekka som karnalt, det holdligt. Og karneval en holdslig listfest. Og då jag bønt åren han tåsar, bønt åren så anmennisene til kvinnerna, så skriver han hetta til mennene, i vers 8. Jeg vil tog at menn bie atlar steger, littande opp høylaven hånden, utan vrøye og iving. Hatter han så anmenning til mennene. At mennene atlar steger skulle litt opp høylaven hånden, utan vrøye, det skulle ikke klandrast, og utan iving, det skulle være fotlig trygg. Hatter anmenningen til mennene. Han skriver ikke til mennene, mennene ikke skulle genge hestela, og ikke lette seg ut som bøsser. Det gonger han ut fra at det skulle være nøyut. Men det det nøyut. Det helt utroligt. Jeg hukte nemlig en God Channel fra en møte fra, ja, det var altså fra livets ord i Sverige. Det største vi. Annakvart menneske oppi av paddelen så ut som en utfor halar og sodomitter, og ut i 8 egg. Bæg og i kladdneie, og i hare og alt det her. Ja, men til de fylgja møtanon, og møten som jeg langt har sagt, han vil lagt ut i korset av sodomitton. Jeg void, og til vårsta øysene, at Satan øyer det her. Satan øyer rockmusikken og alt det her. Han har vittla musikken som de spiller det, og han øyer øysene møtan. Og Satan styrres her, og han øyer Hollywood, filmene og alt det her. Og så pilkar han seg ut, det som han lover oppa tinten her, det som han brukar, det av aller fulast og ljautast mennesker. Og så smitta til allan heimen og sier hvordan alt skulle se ut. Skulle vi fylgjast nær? Det var du ikke med til. Det var du ikke med til. Ikke inn i eia. Så fer vi til 4 Peter. Og så hatt det var Paulus som skriver her.
tala hasi år av andanon. Det er Guds år som jeg leser for der. Paulus skriver til, og at det stender ut i en bibel. Og det er Guds år til tøyn, du som er tryggvande. Like god nok og hvordan jeg klæger meg, ja, det gjør han. Han har givet der vers i sin bibel om just det. Hvordan du skal sutje ut, og hvordan du ikke skal sutje ut. Du skal lete det samelige oi. Det skal alt du kalla. Fyrra Petur Troi, fra vers 8. Hette er altså Petur som skriver til drivende høyla andan. Luka lois til ekta konur, ver jo i undergivne fyrir tekkar egn og ekta mannen, at om nekri logi ikkje årenon, tar òsne med 8 åre vera vunner vi ætferene tja ekta konun. Ætferene. Ikkje hvordan ek du kjeglast og jukar, og trætest vi han, når vi tunne ætfer. Medan tar skåa tykkara kusko ætfer, kusko, det kinsliga røyner av kuskur, men det kanst du bare hvis du hever ditt hjärsta i ordan, hvis du styrer din tankon, medan tar skåa tykkara kusko ætfer, samkobla vi ötta. Kvars prøying, nu kommer man inn av det, kvars prøying, hvordan du prøyer det, let henne øyvere handa utvarstes, vi tar som det utvarstes. Let henne øyvere handa utvarstes prøying av at flatta hårde, han tar som, Paulus tar seg også om hårde, skreita hårde, ja, han sier flatta hårde, etla av å være godle, etla av øyleting og skarstakleie, han sier akkurat det samme, Petur her. Det er nekka som tar av last og anmynt til høyla av og i fromkirkene. At de ikke skulle leva fyrir suttja vel ut i haldunnen, utvarstes, glansbøylet, og så vøker og så pen, og kappast om å være penast, og suttja best ut, og finast, og flottast klævun, og ditten og datten. Nei. Hvordan man så uilaten tar man lett seg ui samelige? Ja, det er for å komme til. Men det er grunnleggende moner av hvordan en maver klæder seg og hvordan en kona klæder seg. Maver skal ikke fære til som kona tilkjemur, og kona skal ikke fære til som manne tilkjemur. Det er for å komme til. Lett han øyvere hin dolte, hvers prøying lett han øyvere han det utvarstes prøying av flatta hårre, eller av at være godle, eller av øyleting og skarstakleie. Men lett henne være hver i henne, prøyingene. Lett henne være hin dolte med vår hjertans. Det er her som tog andelig løyvgång for seg. Hin dolte, hin fjalte med vår til menneske. Hitt fjalta menneske hjertans. Lett det være tog prøying. Ja, men hver liv du tar fyrir? Fyrir gode. Tu som vilt være godsøttande, tu som vil taknas god i utunne løy, vil du ikke det? Har du valgt å fylke Jesus i edla kvært? Eller har du bare tidlig med det sintana fyrirgjeving og punktum? Og så dansa du etter heimen og kasta skiden, dreien jøgn lorsten, oppa paddelen vitt der, stendur gløyvar her. Du gljóta asen, skamma di av, rønsa det til kasta skitna teis, og til kasta skitne Don Juankur. Lært han være hin dulde med vår hjertans, og i tog som ikke forgångelig. Og i tog som ikke forgångelig, kvett forgångelig, til alt som av oss heime. Alt som du kan prøya det vi. Du kjøper deg en klæger nu, og så om 2 år så det forvaska i. Ja, det forgångelig. Til det som du ikke skal prøya det vi, det betyr ikke til at du endelig skal lete det ljøtt ui, så ut som en rævlig skam, når du skal lete det samelig ui. Du kan lete det ui vøker klæger, du kan sutja godt ut, men du framhever ikke tun dintel, du framhever ikke tun kropp og spenner han ut og flaggar vi honom. Så du en flaggande skam. Du en skam for Kristi likam som du gjør det. Og særlig hvis du ferdig ut i sjøvnar på vitt, så flaggar du vitt under skam. Du en flaggande skam du erst.
Jeg må lese vers 4 etter, men let henne til seg prøyingene være hin dolde med vår hjertans, og i tog som ikke forgångelig. En ta prøyingen av en eimjukon og stidlun anda. Til en prøying, hvis du hever en eimjukon og stidlun anda, og du prøyde vi en dolda mann i hjertans til det endefødda menneska, hvis du lever til og til slipper at komme ut og prega sermerkja tutt vesen, tunna vero hvor du erst. Folk sutja det, og de oppleva menneska, de oppleva et andalet menneska, og de har vi til å gjøre, de kunne bare hitje i egen jater. Tog at kleine tjater lukka som en ramma høtte. Og egen det som salen skuiner ut i kjøkkenen. Egen ljøs likamsins. Og til her mennesker samskifta vi te. Hvor er to? Jo, det til en andi og til en sval som bygger ut under likamen. De kommer til å uttrykkes til kjøkken til et ansikt. Og til en kroppur. Ja, hva er til en kroppur? Han er til et ekvær, som langt jeg har sagt. Han er til det som du ferast i. Du gjør en etta, du kviler, og du arbeider, og du svever. Og tun kinsliga soja. Ja, men det for at du skal bli giftur, og er du giftur, så alt det kinsliga vi det mittelen det at du mekka. Anganan, det kommer angan øren vi. Det skal ikke komme noen øren vi. Det er du ikke at flagga vi, eller spela vi, iver høvur, ifri øren menneskjon. Slett ikke, det er være fullkomlig støyndett ifri øren enn du mekka. Ja, hatt det forstendet du. Du varst at det sier satt. Du varst vel av at det sier satt. Hatt det følt du at det sannløgjen. Enda prøyingen av en eimjukon og stidlun anda. Hette hvordan koner skulle prøya seg. Vi en eimjukon og stidlun anda. Til hvordan tar hjertans innstilninger Og hatt det nekka som du vener du vi, hatt det nekka som du tekker på, hatt det nekka som du bestemmer det fire såles ville være. Og du tekker det inn, og så lever du så. Såles ville være, og så du vener det sjølvan til godsøta, Guds ord sier det. Vener det sjølvan helt til godsøta, stender tja Timotheus. Ven til sjølvan. Ven til sjølvan. Og i Hebreerbrevet stender det at vi da var vant okkara sanser til å skilja ilt fra gauen. Skilja sundur ilt godt. Vanja okkon opp. Det er ikke her vi sagt at det er en fullkomlig halslig vending. Halte megnar ikke det her. Nei, at det gonger fyrir seg hjertan. Hatt det heile anden ui til her som rønsar til og gjør det til et helligt menneske og i helligen, altså helligen, tar man i høylaun levnei. God vil at vi skulle leve i høylaun levnei, hva skjer du? Lett meg lese her, Møyra. Enta prøyingen av en eimjukon og stidlun anda, som i eggsjøen gods av miklun vire, til i eggsjøen gods, til honom til livet til Kristi liv fire. Til han sier til, hentan konan her, hetta menneske her, hentan konan her, liver et høylagt liv. Hun prøyer seg en eimjukon og stidlun anda, hun lever ikke for det utvartes, til ikke nummer 8. Ta i tås om tingene, så tås om hvert nummer 8. Og det som nummer 8, det vil suttjast, det vil prega til, sermerkja til. Sars du, det nummer 8? Det virkelig nummer 8 kjatt her, at du vil liva til et liv rønt og høylat for det gode, og du vil prøya til en eimjukn og stidlen anda, og din prøying hin dolde med over hjertans, det fjalda mennesker i hjertans, som bare god ser. Det bare mittelen til god, bare god veit hva gonger fyrir seg ut under hjerta.
Bara to og god vidare til. Og det så løsner at ta du hikker opp til god, at det er rønt. Eller er det bare en evig skam? Kvant han øyneste det, og ikke annet til det? Det er ikke rett. Det er ikke rett. Jeg vet at nå hoksa det, nå tangerer du på å bli en fariseer. Det er ikke her vi er. Vi tås om anmenninger og i Guds ordre, og det sier dere hvordan vi skulle være. Og skulle vi ikke legge dere etter tog? Det skulle vi sjølvande. Men så du blev vi självrättvis så det vi öjas att det är sövna som Jesus fortalte om två som för den templiga bia. Fariseeren stod och bär för sig själv och tackade Gud för hur god han var. Han inte var som en toddler som stod där nere. Det var och fariseeren var inte god. Han var inte god. Men toddleren han slärde sig för brinko och säger god nej med arma sintare. Han får rett og kjørt og til huset, og hin ikke. Ja, hatt det sannhet. Men det stender her at vi skulle prøve oss vi en eimuglen sted til anda. Og akkurat prøving skal være til fjalta mennesker i hjertan. Jo, vi skulle halka oss, vi skulle leva høylagt, vi skulle leva samsværende som det som vi er. Og det skal være undantækje av vidt snava og fattelig sint. Det skal være undantækje. Det er allikevel sånn at vi ikke kvønt det må be god om fyrirgjøring for akkurat sint. Men det er ikke her vi sagt at vi skulle bare gjøre okken iver til sintene. Iver høver og all døyles ikke. Selekt ikke. Så her er et sammenheng i her. God vil at du lever høylagt og rønt, høylagt, det vil god. Kvoi? Det er det som du erst. Det er det som god til vi gjørste, og så lever du som det. Og det hever av oss av grønser, det hever av oss av mater, det kommer til uttrykk. Og det lyst ikke høy med noen. Ta brøyde du fra, ta erst og ørvise. Tu erst vurst ørvuse ta. Hetta stendur altså i Nýja testamentet. Det som leser for der. Nå er vi kommet til vers 5. Det gang sånt til bønt. Tu etter hesun hotterleie og hine gamle tui, hine er høylav og kvinner, sier du? Høylav og kvinner. Altså etter en anmenning til nøytestamentlige kvinner, hvordan det skulle liva, og han tekker svarer fram. Tu etter hesun hotterleie, så som han har skriva her, og hine gamle tui, hine er høylav og kvinner òsne, som lito av god, prøyde seg sjálvar, hvordan? Ikke utvarstes, ikke vi at bare så godt ut og komme her som en dukka. Og som du er pen, så er du som Dolly Parton. Og døttedom ser ut som Britney Spears. Er det prøye litt? Så er du, sier tænak om det innere, det gjør det vurst. Det gjør det vurst. Det er vurst sammanhengur. Det er ytra, det som du velur at køyre på til og sutja ut, det som du velur den personen folk sutja. Han sier vurst nekka om det innere menneska. Det gjør det vurst. Du visste til det innere menneska, hvis ditt hjerte er så snar avgjørst, og du er rått av i ditt hjerte, goden var røyt. Hvordan vil han tar du kjeipa der klæger, tar du lette til ui, hva skal det være ui det? Hvordan vil det være? Hva vil det utstrala? Det er sast vurst hvor du erst. Ja, er du så sutja da? Hvis ingen annar du er sutja da? Er sutja av almindelig vel og en godelig, godsøttende kvinno
som prutser vi en samelion, vi samelion kladnei, og som prøyser vi en dolden menneske og hjertan og en eimjuken anda, og ikke hever avherslu at det ytra, du vursta suttje og sluika fra øynar som fullkomlig holdslig. Det sast au almyndelig vel. Det sast au almyndelig vel. Tøy etter hesen hottarleie og inn i gamle tøy, innar høyla av kvinnerøysene, som lito av god, pruttu seg sjálvar, verandi og undergivne iverfyrir sin egnu ektamånen. Hatta tål det slett ikke høyra, hatta tås han ekv om, og undergivne fyrir sin egnu ektamånen. Innar høyla av kvinner, og gamle tøy, gav seg under sin ektamann. Men hadde god, levde rønt og høyl, og sin hjärsta for gode, Sara. Kona Abraham, to, feir troaren her, feir at ödlen tøym som rett og kjørt vid trygg, han feir okkara. Han tar første som rett og kjørt vid trygg. Han tror gode, han tror til som god sier. Verandi i undergivne i fyrsten egnu ektamånen, enn ta som Sara lydde til å si aktai Abraham, kallandi han Herra. Sart du, her kom det til kjøntar, det som han har prutset seg vi. Og det var, sart du, det var ikke først og fremst i fyrsten manne. Nei, så har han ikke vært høylav. Hvordan kunne du være høylav? Jeg tror han levde så et liv rønt og i sånne hjärsta i fyrir gode. Hun møtte det. Det var ikke nekka patitje. Nei, det var ikke nekka patitje. Først ytla der hebreerne i Egyptalandet. Hebreerne var her. Hebreerne. Gudsfolk. Det var her 430 år. Glömde ikke god, boi av og at her, nu kom sabbat, nu skulle vi tålt det bia, mennene, og så forstilla det så Egyptaner, Potifars hus, fara og døtur fara oss, hikk på det her, forstilla det, har ikke tøymon, svart, fyrakanta klippt, god staurar amuletter, vi omkring ankkrosse, og akkur høyen symbol, og klær, Bare du såst nere part, såst du bøynene, såst du armene, så, det her, det er egyptisk, det er høye. Så har jeg tok det på hebreerne. Hikkas hebreerne hver en ganger her. Hikk mamma Moses hver en fer. Hikk Miriam hver en ganger. Måtte det så ikke ut som utforhaler egypter? Jeg behøver ikke. Samma hver du har hukt, så har du sett her, så her er Ørvese. At det er et annet folk. Ja, og Jan, vi er et annet folk. Vi er kristne og et annet folk. Vi er en annen tjau, til å lese her fire. Og en ser a peculiar people. Og ser egi folk. En høylav tjau. Det er vidt. Og det er virkelig løye hvis det ikke pregar okkur. Det er ondaligt. Det er fullstendig forkjærst hvis det ikke ei merker okkur, ser merker okkur. Ja, men det er vi hjersta gjerra. Det er vi hjersta gjerra. Ja. La meg lesa vers 6 liut. En ta som Sara lydde Abraham, kallandi han Herra, hvers døtur til dero, så langt som det gjerra vel, og er ikke raddar for nekkar rasslo, gjerra vel, det er vi hjersta gjerra. Så du, jeg har tås om til ytra og til innara, og jeg har sagt til at det er vi hjersta gjerra. Og tunn innare innstillingur, han sasta at tunn ytra, han sasta tunn ansikte, han sasta tunn eion. Jeg tås vi en mann i Gjørskvalde, som ikke har tåsa vi utvet og er. Han vil være sånn søkjand i nekvar. Jeg fra Vidjan. Og jeg sa det.
Jeg sa det, vi har alltid pratat andal, han var andal intresserad av, han har vært innenfor eller utenfor, det var, altså, jeg visste ikke, han innenfor, men nu sa jeg det. Ta jeg hukte ui egene, anden er kommet inn. Jeg sa det ui egene, jeg sier det vian. Han tog seg om at han tog seg om onkel folk, onkel som har vært en helt annan, så har han finnet hjelp fra god, det var altså idre hjelp, det var ute tøymelige og så, men så han ble en nytt menneske, så sier vi han, det er til øyne blevet. Det er sutt jo at der. Jeg sutt jo ut i noen egen natur, nå er det blevet et godsbaden, sier bare bort ut ved han. Og han visste hva det måtte vi. Og det var ikke langt bare til at han kunne prate som en som var interessert av kristendommen og alt det der. Nei, hans prating var nå til at dette var noe som han åtte. Og det sa stående. Det sa stående, og alle hans medfyr, og alle hans vesene. Virkelig, ja. Ja. Det er virkelig stått litt. Og så det er naturligt. Og så, du først ikke vilja så ut som David Beckham, vi har stella, og räka där uppe i den där, och pischa, för man tatuering här, nu får jag lätta mig, för jag kommer en nya boxer, strammar, stera ledger, stenter här, för nästan inte gintje. Det gjør du ikke. Det gjør du ikke. Er det viser ut høy at alt det høyla av i skriftene, profetene i det gamle testamentet, tar av alle være blodsamer og samelier. Ok, Ezekiel gikk under for nætjen, men det var en profetisk lysing av Israel i for god, men det var Guds på. Det var en profetisk lysing, ja, som sier. Men Matteus 23, 25-28. Matteus 23, 25-28. Vajtekon skriftlærden og fariseieren, hikklærden. Tøy at tid gjerra røyna utsøyna av bygaren og fætenen, men innan og det full av peninganoslu og auhegve. Tøy blinde fariseere røynsa fyrst det som innan i bygaren og fætenen, at utsøyan av tøymen må være røyn øysene. Vajtikon skriftlærten fariseeren hikklaren, tøy tid lydger kolka gravhusen, som vurst søynast vøkur utvortis, men er du innan full, altså gravhusene, men er du innan full av deiramanna bøynun og av allar i eurønsko. En ta såløys søgnast tid rattvuser i for mannen, utvarslige, men innan er ditt fuller av hykle og misjer. Jesus avtaler farseerne til at tjatøymon, her var det ikke hjersta. Hjersta var ikke satt. Og ta vær bare en utvartes søgning, og det er det som tar seg om. Så du, det falske religiøsiteter som ikke er hjärsta substanser, bor Guds ande ikke ut der. Så er det bare en søgning. Så er det hykl og misgjør. Men Jesus sier vittor, og så tar gjør du røyns av byggar og fæti åttan, la du ikke hvordan det var innan. Ja, men hatt ser han ikke lykkevel. Og han brukar til løsningene om tar andalige innstilling. At det som bæra god og tar sjølver seg, tala du ikke ui. Ja, men hatt ser han ikke, så at det gjør han ikke. Ja, men så levde der såkallige godsliv bæra i for mannen. Og det var det som tar gjør det.
Og det er det som jeg sier, det er det som jeg har lyst her til Fyra Peter Troi. Dette er en dulde med av hjertans. En dulde med av hjertans. Og er det viser ut høy, er så preget til ytra øysene. Det er det som Jesus sier her. Gjer fyrst til rønt som er innan, er det som er utan, ved rønt øysene. Og det er det som jeg sa vi mannen som jeg tog seg i kjørskvaldet, at jeg sa at det var blivet rønt innan. Jeg hukte i egne kjønnen. Jeg hukte i hans utstråling. Jeg sa til han når han kom fra fra deian til løyve. Det har vi det innere å gjøre. Og gonger han ut tog og setter det fremst, så vil det rulla fram, komma fram, og han vil være hemskifter utan øysene. Ja, men det er det som er naturligt. Hvis det blir rønt som er innan, så vil det være rønt som er utan øysene. Det er det som Jesus sier her. Gjør det først rønt som er innan, så vil det rønt som er utan. Fariseerne gjør det rønt som er utan. Men la det ikke ut han som er innan. Jeg sier til at vi skulle, vi som gjør det rønt innan, ja, men let det vinne fram, og let det vinne av tog som er utan. Let det rulla fram, og vi røyner utan øysene, tog som er røyner innan. Halleluja. Ja. Hikk. Og i Deuteronomion, til 5. Mosebok, 22. Deuteronomion 22, vers 5. Her sier Herrans munner så: Kvinnan skal ikkje være ui tui som tilkjemmer en kalmanne, og heldur skal en kalmauer fære ui plagg tjøyne kvinno. Tui at ødel som gjerra såløys er jo anstygt at herranon gode tøynon. Til anstyggelig at maver leter seg ut som kvinna, og kvinna leter seg ut som maver. Til anstygt her han sier. Og er det til ta, så er det til evige tøyer, øysten 2016 og 16, så vidt nu er i. Til anstygt. Ta i autobaten være født ut i landskrusen og bli og hatt her ute. Han ble født, ja, hva var det? Nei, det var en dronker. En dronker? Hvordan var det til? Ja, men hva signet han øyde, han kom ut. Hva er dinklet jeg også mittel bøynen i honom? Jeg tror ikke tekka feil av at det var en kalmever her. Om han vil ta et la øy, han vil en kalmever alt sitt liv. Født Jon i morgen, ja, han fødte klokken 5:08. Hva er 8 Jon? Og han er ditto. Hatt rønne det kopp og høtte jo det, og sier at det her er alt mulig i middelen her. Her er ikke middelen her. Her er ikke middelen ting. Og her stender kvinnan skal ikke være uitøy som tilkjemur, og en kallmannen. Det vil si, ja, som det var for 100 år siden, at kvinner var i kjøla. Og i kjøla. Og mennene, og maver først i kjøla. Maver gikk i buksen. Og i buksen, og trøtjo, og kyrsto. Og kvittbåten av gommeskauen. Ja. Han først i kjøla nå. Hesthela brukte en slett ikke. Skam. Jeg så ikke enda på det som skam. Jeg hitt ikke i stand for å kjeipa, så kommer med over. Altså. Hva feiler folk ikke det, altså? Mennene får seg kvinner her, og kvinnerne ræka seg opp her, i rom her, pirsa og trena seg og halda terskelig av muskler.
Og så kommer det hem og så skal mævren være i fyrklei og gjøre konearbeid. Ja, men det kan gjøre det samme. Det kan ikke gjøre det samme. Det kan ikke gjøre det samme. Ja, dette sier Herren. En kvinna skal lette seg ut som kvinna, og mæver skal lette seg ut som mæver. Og det skal være moner her da. Og det er åpenbart alltid være moner da. Og hykker man etter døy, og i ødlom kulturen mørla minni, så er det til at kvinnan hever mørla okkur tjaulaluknande, og menn gang i braukun. Menn hever brøkur, mæver ganger ikke tjaula. Iverøver. Ok, finner du, så sier jeg, men menn i Skottland har gynnt i kilti under 1500-2000 år. Det kan godt være. Det var jo også høytene i Skottland. Men, det er ikke minne en 4 skriftår som sier at menn skulle genge braukun, og i loin braukun, og breach, det er King James breaches, og til brøker altså til at til klei om bøyne, alle veien opp, til en brauk, du vet hva en brauk er. Og det som vi kallar av først om bukser, det kallar utlendingar breikur, altså brøker. Brøker, det vil si at en maver let seg i brøkene her, buksene her. Exodus. Og det som vi tås om i kveld, det er alt vi heilagen levna å gjøre. Heilagen levna. Og jeg vet at det er noe som spotter etter her. Jeg tid om det. Men det er altså noe som god til å give mer. Exodus 28:42. Og du skal gjøre til ham løgnbrøker at dekka tar nakne. Han skulle ikke gjøre dem kjaular, eller nydøylar, eller et eller annet okkur som araberne gengur i. Altså, det var Mohammed og tar gengur i, morla mine kjaular for nyer. Og det trykk vi ikke Jesu gengur i. Og trykk vi heller ikke Jesu ville haft lengt hår. Jeg sa øyne for Jesus, altså, øyne for så har jeg ikke honom. Og jeg vil se han og sjøvne, men øyne for så han. Så mye at jeg kunne tekne han, og kunne tekne her jo alt. Han har ikke kjærlig lengt her. Det var lykka dårst, og sint lengt. Og det er en russisk jenta som har sagt Jesus, og har malet røyer av honom. Og da jeg sa til malet røyer, da kunne de si at jeg hatter han. Hatter har ikke honom, og hatter skjegg ikke honom. Han er heller ikke lengt skjegg. Han har skjegg og har som er, men ikke lengt kvinnohar. Han er ikke kvinnohar, han er manshar. Ja. Exodus 23:28. Exodus 23:28. Og en av vevhegvo av føyneløyne, og glæseligar høvebunar av føyneløyne, og løynbrøker av føyneløyne tvinnan løyne. Linbreikur til bukser, løynbukser. Tar djengu i løynbuksen, og i templen, til å si at kalmannskladna har vært bukser. Bukser, kanskje vujar, kanskje ikke så strammar som vi brukar der, men brøker, bukser innanfyrir. Men så vet vi vet at tar djengu i at her kyrstelen, til nekka kyrstuluknande, og til akkurat som tar menn og det genga vi kyrsten i utan av buksen, da kommer lukka ned sinter ned av lørene. Det hadde der utan dintelna seg. Men innanfyrir det, og bøynen hadde der brøker. Og det trykk vi Jesus røstningen jo i, og lærersvannene. Det ikke ikke jo i,
det kjola. Nei, det vil moner og en kvinne og en kallmann. Øysen jo Jesu døven. Derfor er det sånn at det vil at god legger den til at det skal være moner og øysen jo har noen kjønne mann og en kvinne. Hvor? Det skal være moner av dem. Det skal være moner av dem. Til rett, god over gjørst deg avlykka, det skal være moner av dem. Du kan også lese Leviticus 6:20 og Esekiel 44:18. Leviticus 6:20 og Esekiel 44:18, som sier til at menn gikk i braukon og i bukson. Ja. Nu skal vi lese årtøkene 6:20 og Jesu Kristi dyra bæra navnet. Årtøkene 6:20, høyr her. Hessen kapitlen handlar om en skøtje som forfører en mann og vil forføre en mann og hessen kapitlen her 4, 5, 6, 6 det om til at en feir vil lære sin son, han vil anminne han, passe på skøtjene. Det er nekka som du først har kommet utvirsen her og ljautar kvinner, passe på at der. Og her stendte det ikke. Årtusen 6:20. Og så møtte honom en kvinna vi skruven til man fine klæven, skarsta kladna, skruven av en skøtjo. Og snifundi i hjärsta, skruven av en skøtjo. The attire of an harlot. Det vil sige at neka kallar Bibelen for skøtju kladnaur. Og det var ikke òsne. Det var ikke òsne at hei du ser omkring dokumentar om skøtjelevna og i Amsterdam. Ta det så du kom her og du har sett her, du er størst av vi. Du var ikke hva du mener vi. Du har ikke vilja sett at for vekkvesen her hatt det er sømelig. Hatt det vil skjutja. Ja, men det er uilatnar som skøtjer. Og så er du vi da tog som Samuelian kladna. Og hvordan man skøtjer kladna av å være? Ja, han er sera av Samuelier. Sera av Samuelier. Sera holdslier. Sera holdslier. Ta varst du vel. Og her er det at han kristna konan og kristne meveren skal bråde av. Ikke etter episen heime. Ikke fylgja med annan. Ja, men hver er det som setter trendene? Madonna og Britney Spears og hva sånn var det? Og mennene David Beckham og Anna Brass. Skulle vi lujast heimun? Skulle vi sutje ut som deg? Jeg vil ikke sutje ut som David Beckham. Jeg vil ikke sutje ut som Elton John. Aldøyles ikke. Og så langt som jeg er Guds baden, så langt som er livet mot liv, her til er almanlig, og i min daglige liv, og i min hjerte, at livet er rett og rundt i for Guds asjon. Så er at det som er eikjennende, det er høyla lodje. Det er ikke til at jeg sier meg være høyla enn meg selv, men jeg vil til at det som jeg kjenner meg, det skal være røgnløgje og høylaløgje. Innan og utan. Og er det rett? Det kan du lukke atla der. Det kan du lukke atla der. Skøtjekladna over, ja. Det er noe som øyde så. Og anmenningen til kristne kvinner til at det skal lete seg i Samuelian kladna. Samuelian. Det er nesten det samme som Sømelian, men til sindre øvelse.
Du kan prøve å slå det opp på språten. Sameligt. Så færer vi til åpenberingen av Seijan 4. Åpenberingen Seijan 4. Åpenberingen Seijan om en skøtje som katolska kyrkjan. Sitter av Skjefjøtlen til Rom, til Vatikanet. Og henne har vi kristne, og vi sånne kristne, og ikke vi gjøre. Vi er ikke økominister, og vi ser okken av fra folk som økominister. Du kan ikke kjeldene. Pastoren her en økominissa. Det nesten alle pastorene i Färjön. Så fylgjer de slett ikke. Hvor fylgjer du så? Det sjalvun. Ikke herre i meg sjalvun. Fylgjer Jesus. Og hva han sier? Jeg har hans bok. Og hans anda i meg. Ja. Åpenberingen Seijan 4, og kvinnan var skrutt i purpur og skarlagslit, og dekka vi gudle, og døyrabærnstøynon og perlon. Gudl, døyrabærnstøynar og perler. Vi løste her tverrferer, bei og i 4 Timotheus 2, 9-12, og 4 Peter 3, 8-6, at kristna kvinner skulle ikke prøya seg vi gudle. Skreita av en har flatta og gudl, perler og hatta. Så gjør det ut som ikke kvært, som skøtjer. Haler ur Potifars huset. Faraos døtter. Nei, det skulle så ut som mauer Moses her. Og systeren hans var Miriam. Kanskje lukka trygg hva det så arves ut. Og det ikke bare vi sier arv og mentan å gjøre. Nei, jødene har alltid seg arves ut. Og gjøre det enn i det. Eller ja, det har alltid, det og et utvalgt folk som god til å være særlig atlan vi. Den atlan ikke fullført. Hun ikke fullført, men god fer og holdt at vi, nå han samlet der, i Israel, og han fer at sette fokus av jødene atter. Og i tog skiften og i tog skiften tar han fer atter til Israel at fokusere av tøyr og Jesus for å åpenbære seg for dem. Det tøyene så vil kyrkjen rikt opp. Og så blir jeg tusen av rydtjatten av det. Halleluja. Men du kan starte til henne skøtjan her, det alt utvarstes. Hun levde ikke, hun leie ikke avherslu av hjärsta. Hun heier ikke hjärsta. Ja. Nei, det skal være samsvær i middelen til innara og til ytra. Og det det. Hvis jeg sier at det må være samsvær mellom det innere og det ytre og det innere, det det. Tøyt ytre avspekler tøyt innere, om du vil det eller oi, det det som jeg har sagt der. Man ser, jeg har kjent noe spesielt, noe særsteklige godsøttende folk om min liv. Og så har man vet jag dig ett land vi inne så dem ett se hur kamera hos mannen här eller hur det kom in till så falschen i här kvart ej känner det hur det ullaten kvart band och kvart platt och kvart flöver har det här kvart hankar väggen och kvart det så du hade ju bara patikna låter när allt det här ytra sålos när det var valgt det her, og hvordan det ullett? Han gikk såløs, konan såløs, mæveren såløs, du sart, du føler det det alt samlet, høylagt, rundt. Men det som slett ikke godlig, andelig, slett ikke frelst, du kommer inn til teit, det er det stortlegget seg, leierkvald, for det her, og konan går, du vet, og mæveren, jeg vet ikke, en samme battle av sokker, du vet,
Det er vannhøyla, ja. Og vust ber til vittnesbord om det innere. Det er det vust. Det er sammenhenger i. Det er ytra ber vittnesbord om det innere. Men, hør meg nå, bare lukka letja til rett. Vi kjenner alle Jehova vittne. Og hvis du ikke var det, så må jeg bare fortelle deg at de er ikke godsbøten. De er ikke endurfødt og frelst. De er ikke kommet vi Golgata. Det som de rausa seg av, det som de hadla seg at, det er ikke Jesu Kristi fullkjørda verk sær til frelse og øynokka løgna. Rett og kjørt av trygg, av nøy vi trygg. Av nøy vi trygg. Det er ikke det. Og de kviler ikke ut, de strujast, og de ganger her 2 og 2. Men her sier du til at koner er alltid dårst, og de er steklige samelige uilaten. Men her skal du vite til, at det er noe som øyder religiøsiteter. Det var mormoner i østene. For her var det samme her. Og det er at de ganger etter bøkstavnen, utan at det var substansen. Så at de er ikke gjort røyn innan, men de gjør seg røyn utan. Hva er det så? Fariseere hyklere. De er fariseere. Men er det så, og det er det som jeg har sagt flere før, at du er det røynsaver innan, av sånnen, røyner innan, og så sørst du til, ja, Guds år. Hikk, Gud vil hette og hette og hette om mot ytra. Og Gud som jeg kjenner og som jeg elsker, han vil hette. Nå, men så vil jeg gjøre det som hånden hever. Jeg tar ikke dette til mun. Ja. Og skulle du klatt i Arvesi og båre det og lukka som se Arvesi ut, her er ikke samsvær ut. Her er ikke samsvær ui. Så du, jeg har opplevd at finne påtrust, klant om man i med, hva skvært, ikke gengas hålas nær, ikke være så vanlig, du skal føre hetta, og så fører man ut her fra tatt til ta. Og så føler man seg ikke, det er noe merkelig her. Det er noe, at her er slett ikke jeg. Og så som fra løyer, så, man var skvært. At det var skrell. Det var noe gale vi er sånn her. Noe gale vi er sånn her. Og jeg så ikke så snart på det, og ikke hvordan du sa på det. Men det fylgjer lukka som en at akseptera du, hvis du aksepterar at geng uilaten mauta og klægir som bøssar i New York sier, hette trenden, hette følger jeg meg ui, hette sålsen skulle, hette det smarta, du skal hette selges til ødelen handelen, alle mennesker skulle se sålsen ut, og klippa seg sålsen, heste, og alt det der, og koner skulle se ut som menn. Hvis du heldig tever i ordan, så er ditt hjerte ikke i ordan. Så er ditt hjerte ikke i ordan. Du kan ikke føle at det er godt å ha fri vid tog, og hava fri og i andan og i fyrir tog. Så er ikke ordan. Og det er det som sier der at da jeg har prøvat det, jeg skal ikke si at det er Jack uilaten som en bøsse, men mauten som er det, jeg sier det, han ber en dam av et eller annet snær. Og kanst du leva vid tog, og føle det ikke forkjært, føle det ikke obehagelig, så kanskje nekka undalt vid tog noen innara. Det er det som vi vil si der. Ja.
Jeg vet at det er ganske som halter til å være til røyna tvattel som jeg tås om her. Men det er det ikke for mer. Det er det ikke for mer. Altså, klægene som jeg har litt i skapen, som er mine, det som jeg lærte meg i. Og hvis jeg stiller meg framfor en spekl, hette to. Og hva skal jeg være først og fremst Arne er nekka anna? Guds tænare. Ein Guds mævur. Og så, og man er så kommer man dvorst fram. Og hva innskjer man så skal ei kjenne seg? Samlighet. Ja. Jeg så ikke himmel hvor jeg månas nær. Hatta du er vela suttja. Hvis jeg så ikke et møte fra omkring baptistasali, eller ankerstene, sitter jo hitje etter en halvan tøyma, en sundag 17. part, så du er vela suttja, og kjenner oss nu til alle fleste i fargen. Man vet, hikk, handan, eller hæse, du vet hva det er, og hikk. Hæse stand ikke gjøre seg opp. Hæse så ikke ut som, handan ser ikke ut som hun kunne bli dreien ut ur Potifars huset, som en faraos egyptisk døtter. Gjør seg opp. Alt en holdslig søgning, og karneval. Nei, du sarst. Så hikket etter falskjen. Du velar så ikke da. Hver verilige er du. Altså, nu tås jo om her en høylig medfyr. Høylig levna. Er det nekka som du gonger etter, så vil det preka alt som vi kommer til her. Fra A til Z, utan undantek. Alt som du kjeiper. Alt som du tåler og ikke tåler. Fyrre Korint 11. Og jeg vet jeg har rett. Øysni i hesson. Sjur helst jeg alltid har rett. Jeg er ikke bare halte meg har rett. Jeg som jeg sier, jeg vet jeg har rett. Kosse? Ja, men jeg vet ikke. Jeg vil hukse til tingene tvert og jøgn. Alla min jøgn kom ut av trinene mine. Og så er ferdig ut av det atter og atter, du vet. Fløy for atter fram. Så lærer man å forstanda sin til lentan. 4 Korinther 11 og 14-15. Hver? Ja, akkurat. 4 Korinther 11 og 14-15. Lær ikke sjálft nokturan sjálvtikkun at mævur heve lengt hår til hun skam. Lær ikke sjálft nokturan tikkun at mævur heve lengt hår så er hun skam. Det vil si at det er nekka som bor i naturen i menneskene. Paulus skriver at her, til mån i Korint, hadde jeg Nya testamentet kjøtt der. Hvis du liste, til skam kjønne mannen har lengt hår, hva sjaut du i? Det var ikke med å vekse lengt hår. Så stender vers 15, men om en kvinne har lengt hår, ta til en dård til henne, så er det til rett. Kvinnan øyre at har lengt hår. Kvinnerne har en sterskere hår på en eller annen måte. Det tåler at jeg grøyer det, jeg vet ikke. Til at henne hår givet henne til en dekking. Til en dekking. Henne hår en dekking. Krekva. Ja. Det som Bibelen sier.
Kvinna skal ikke lette seg ut det som tilkjemmer manne. Mæver skal ikke lette seg ut det som tilkjemmer kone. Menn skal ha stått her, og kvinner lengt her. Og ta i seg skuldo, så det ikke som et bå, men det er Guds år. Det er Guds år. Og kommer vi og stender som lærdom og som apostel var Herre Jesus Kristus har lært kyrkjene i fromkyrkjene og som god og valgt av hva ut sitt år, ja, så det også Guds år til åkken i det. Og til Guds hoe. Vi tar ho Kristus, hva skjer tog? Og hver ho Kristus? Det hans år. Så det var ikke hva Jesus vil. Og han hever vurst en mening om tingene. Han hever en mening om tingene. Så det grunn 28. Så det grunn 28. Hevande tessvegna hesar 48-aner, karlige elskavo, let om okkur røyns og okkur sjálvar fra allar i eurøynsku kjøtsins, og anda, fullkomnande høylavløyka, og i øtta Guds. Let om okkur røyns og okkur sjálvar fra allar i eurøynsku. Allar. Ikke bare, ja, det er lydsinder arvise. Du kunde være en tryggvande, men det var ikke. Jeg har stått med at det fløyre ferier systene. At man ser okkur møte hesen her. Altså, han sier ikke bare nere i middelen falske, men han framtrakande. Han har vi se, eller hese har vi se, og til daglige løyven, og i æravus, og til at man aldri og i ho at vi kan skulle være godsbad. Det ekkelig løy. Det du ikke at få henga sammen. Helt ærligt. Helt ærligt. Hvis vi kristne ikke skulle løytjast fra, og som vi sier, at det kan ikke bare være parstvis. Nei, det nekka du... du ikke forstanda hvordan folk kunne hava god som nummer 3? Det du ikke forstanda. Jeg vet det til folk som hava god som nummer 3, 4, 5, kanskje langer nere. Hva hava det som nummer 8? Ja, det skulle nok hava seg selv som nummer 8. Og så kanskje så et arbeid som nummer 2. Og så kanskje sånne kone som nummer 3, eller bilen. Og så god revalman någonstans. Det en forkjærst prioritering. Det måste for å gjøre om på. Jeg sier ikke til at du ikke er til Guds bad, men det måste vi gjenga til. Det er ikke rett. Og som jeg har flere snakket om det, altså, jeg kan ikke lust etter øyne hver musikk. Jeg kan ikke hitte etter øyne hver film i kjønnerpen og være åtta nekka som helst. Altså, her er nekka grønser, og det er ikke til at jeg ikke kan hitte kjønnerpen, men nei, hva er dette, hva kommer nå? Jeg kan hitte etter en film. Jeg kan, anketøyne, Ankertøy kanskje øyne for mannen eller til kjoldan, men han ei kjenter av at det er vekkvis. Hadde tøyerspytla. Men kom atter til Guds år her. Let om okkur røynsa okkur sjálvar fra allare eurønsku kjøtsins og anda. Eurønsku anda, og i anda til å si hjärsta og alt røynsa til eurøyna. Öll eurøynska røynsa urtunnen anda til hjärsta og anda. Og kjøtsins, det vil si at det innara og det ytra, som vi løser her i Matteus 23, 25-28. Byggar jo fæte skal være røynt innan,
Og det rønt innan, det vil si anden, det er samsvær vi andan. Og til det som til første prioriteter, til nummer 8 til livet, så vil det idra være rønt øysene. Jesus sier det. Gjør det først til rønt som innan, og det som utan vil være rønt øysene. Læt meg rønt saker sjálvar fra allar eurønske kjøtsins og anda, fullkomnande, perfecting, holiness in the fear of God, fullkomnande høylaløyga. Og her det så, som jeg har sagt, oftane, at du erst av Guds baden, bøyna veien, ta du kommer inn i Jesus. Om øynkvur med over være seg Kristi, han en nødjerskapninger. Gamle loder i farne borster, så i alt våre nødt. Det det som jeg sa av mannen som jeg pratet i Gjørskvaldet. Jeg sa det også noen. Men her stender altså vi skulle fullkomna, det vil si perfekt, det vil si fullmåta, det skal ikke bare byrjas, det skal ikke bare være en pastor, men det skal vinna fram og teka iver. Og som jeg har sagt klare for, det er det som skal sermerskjokken, det er det som skal være alt. Og som det stender, rønsa borster alla eurønsko, ikke bare en part, ikke bare nei, ja, sånn der, blandingur. Det er det som folk vil ha en blanding av sindra akvarium. Jeg Guds bad, men da må vel hatt øysene, og hatt. Og når man heldig fra så goda sindur, han vikar sin leser Bibelene, og når du bast, ta varst du ikke. Men du Guds bad? Jo, men du i middelen her, ja? Det er omgang til godt. Det er omgang, det er slett ikke nøktande, du er ikke glad for heldur. Og legge god så ut om du legger det etter, altså noe løn ut at du legger det etter at livet høylhjerstaur for gode. Sjående, det andre har vi hjersta gjøre. Legge god, altså noe måneder ut om du ut i dagliga gjev god 30%, eller om du gjev under 55 eller 56% av din hjersta, du hjersta duka for han. Det og dagliga. Legge god noe ut det kanst du atle at han gjør. Det kanst du atle at han gjør. Vi løser det her for Peter tro i Johanne. Ofta løser det seg å lese ting for i ærefer. For Peter tro i 4, men let han være hin dolde med av hjertans, ta fjalda menneske og hjertanon. Og i tog som ikke forgångelig, det vil si i tog som overgångelig. Hva overgångelig? Det som antalligt, det som evigt. En ta prøyingen av en eimjugun og stidlun anda. Det vil si at det sånn godsdyrskan og hjertanon. Virkelig legger seg etter å liva så som du vorst, god vil du skal liva. Det stendet til at det er synd vita og ikke gjerra. Det er synd vita og ikke gjerra. Nekka sånn stendet at det er tjokkorint 8. Jeg kunne funnet til en ærefyr. Nekka sånn stendet tja hon som veit at gjera godt og ikke gjera det, hon det sint, vorst da? Det vil si at som du vekser i høylalega og vekser i kunnlega, vil du vekse i kunnlega til god, så er du til ikke vekse i kunnlega om god, men kunnlega til god. Det er at du kjenner til han. Ikke bare kjenner om han og vorst om han. Når du lever ditt liv i honom, vi honom, men så det til hva vil han? Og det akkurat som av tjunaband. At med og kona gift, så det at hon vet, nei, hon damer bedre. Han røster meg under for hesten her, og nå får jeg lette ham, nå får jeg gjøre akkurat det som hon domte. Han sier det under for. Jeg vet at hon damer, og så gjør jeg det for han, for jeg gleder han.
og mæveren østene gjør akkurat ting for å glede kona, for at stimpra tar samband. Og det det samme, at Kristus akkurat brukkamur. Efesus 5, han tåsar om tjonabandet, og han sier at det heter en løndardømmer, men han tåsar om Kristus og kyrkjena. Og kyrkjen vid kristne. Det vil si at det som du sagt i tjonabandet, det kan førast ivra tøyt lov som kristen under Kristi. Ja, han vil skrive i sin året at han vil hetta damaren og hatter anstikt og hatta, du gåast, han damar slett ikke det her, og hatta. Så leser du Bibelen, alt er kristenløy, og så varst du hva god vil, og du legger han ikke ut da. Heldur du god nøgter vidt her? Det kan han ikke være. Køyrande fraservertune, han evig tryggvor. Han tryggvar enn en brauer. Les Hosea. Les Hosea profet i Gamla testamentet, 1. kapitler. God be Hosea var profeter, han be han færa og gifta seg ved en skøtjo. Tog at han skulle som profeter være et bøylat i for Israel hvordan Israel er vært i for godet, men God sier, han sier, evigt gifter, vet ikke, han kom nu atter til mun, sier han fløyre for, jeg skal fyrirgjeva der og alt det her. Men det vil du ikke. Men vi som kristen, vi som lever i nøyene, vi som kjenner til, vi som hva er det du finner denne frihøyt til? Er livet av fram i syndene? Skulle vi synda at når vi finner nøyene, spyr Romerbrev 6, God søyte fire. Vi skal heller bruke etter fralse, vi skal ikke bruke Efesus 5, vi skal ikke bruke etter fralse til høves for kjøtet. Ikke bruke det til høves for kjøtet, at bare livet fortsettende som til livet i årene ble frelst, og kanskje lette det takke iverhånd. Gjør du det, og søker det, og det veks, så er det frafallet. Sjálvande vil du, som en kristen, jeg vet at du vil det, leva sånn som det her var gode. Alt. Og God vil at, God ikke takke jeg snær, så kan jeg heller ikke hava det. Hvis jeg har takket i tøy, og visste God over ikke, og jeg har takket i tøy, og smittet i ånd, og tala i livrande positivt for hesten, og visste det God om at det her, hvordan kan du lytte at under hender og prysa gode? Det hyggel. Helt ikke til et tvøybort hjärsta. Det ikke et holdt hjärsta. Det en maska, og så det et annet, det dobbelt, det en tvøybort tunga. Og som Jesus sier, som det stender, at det falt ikke drekst nær mer vi sånne varron, vi varronsunnen, men dess hjärsta fjärst fra mer. Hjärsta, vi tar lys her om hjärsta, lät ut hjärsta vera nærgode. Lät ut hjärsta, jeg har opplevd det. Ta jeg veit, ta jeg haft en friske oppgjør, og det var en ærlig, gaua, forfruskande bønarstund her, det var akkurat som du varst. Som det at kom ordentlig tatt, du varst da. Mittlum, som kom tatt inn til god. Så opplever vi det at jeg får et håsarvelse ved god. Så kan du bare sette ham og bønarstunden, hun vil bare tesk. Jeg setter meg i stålen og test. Akkurat som god. Han så nær. Hvorfor skulle du varst? Han ikke her ivrig. Han bøyt her. Varst det? Ja. En ta i hjertan. Du varst tatt.
Ta ikke munneren åkt og hjertet et annet. Men ta hjertet og munneren sammen. Hjertet og munneren. Om du tror du hjertet tøynen, og hjertet ved munnen tøynen. Så stender det tog har vi også tro og tala. Tog har vi også tro og tala. Hjertet og munneren. Ut ur tunnen innara renner. Du vet. Du hjertan og kommer fram. Hatt og hatt. Anna for godt eller illt. Det er det som er. Er det rønt innan? Så vil alt være rønt utan øysene. Kom ikke fortell mer at til lukka mykje at du kan sutje ut som en sodomitter og sutje ut som et utforhala heimsynsbad, men du er så godsbad likevel. Ikke fortell mer til. Men sier du mer, jo, jeg er frelstor, men ja, så sier ja. Så er det til. Men så sier fer heim og lest under Bibel, hva signa han øyde. Kjøp den King James, du først føresko, innan skams, til seg kjøtt, innan skamma stund. Les her ui, og vær visur. Ja. Og det er ikke lovar til alt dømmer. Nei, det er til at toknast tøynun meka. Tøynun brukam. Tøyran sara bror. Ta du vorst kvart honom hovar, kvart gleir han. Vil du ikke glede han? Vil du ikke glede han? Jeg vil glede Jesus. Jesus signe det til dess. Amen.